Hei, jeg heter Ida Jackson, og jeg blogger og forfatter. Har du hørt om hemmeligheten? The Secret? Om den mystiske loven om tiltrekning? Vel, det har uheldigvis jeg også. Ideen om at positiv tenkning er løsningen på alt er blitt svært populær. Og optimisme er ikke nødvendigvis noe galt i seg selv. Det er unektelig mye lettere å rydde hvis du tenker «Hurra! Her skal det bli rent og fint!» Men grunnen til at hemmeligheten er å tenke positivt er ikke for at du skal få mer motivasjon. Det er fordi tankene dine blir til ting. Hvis du bare tenker at du har nok penger, så kommer du til å få nok penger. Det er fordi din positive innstilling forvandler deg til en magnet som gjør at du tiltrekker deg alt du ønsker deg. Som ny bil, Brad Pitt, slankere kropp, eller sykdommer og ulykker for den saks skyld. Den stygge siden av The Secret er nemlig at alle kreftpasienter og landmineofre kan skylde seg selv. De tenkte negative tanker og fikk det de ba om. Grunnen? Universet er dumt. Hvis du tenker «Jeg vil ikke bli syk», så hører universet bare «syk» og sender deg AIDS og SARS i presang. Det aller verste med The Secret er likevel ikke at det forteller folk som har vært så uheldige å havne i en bilulykke, at de tiltrakk seg ulykken ved å være redde for kollisjoner og ta slike lite positive sikkerhetstiltak som det å bruke bilbeltet. Det verste med The Secret er at det lurer deg til å tro at tankene dine forandrer verden. Og det er faktisk tull. Titanic er det perfekte eksempel. Skipet trengte ikke å ha nok livbåter. Det kunne jo ikke synke. Men den positive tenkningen hjalp ikke det spor da skipet ble truffet av et isfjell. Fordi tankene våre kan ikke forme naturen, og virkeligheten vinner alltid til slutt. Det er derfor det er viktigere å være kritisk enn optimistisk. Fordi det å stille vanskelige spørsmål, som «Burde ikke vi hatt flere redningsvester?», alltid har reddet flere liv enn å holde seg for ørene og gjenta for seg selv. «Jeg er trygg, det kommer til å gå bra. Jeg er trygg, det kommer til å gå bra.» Les mer på ingenlikerobliLurt.no.